Ja, Bonetto, det er redningsskøyta. Er du inne i båten? Vi er rett bak der nå. Hvor er du? Du ligger nede i kabinen. Ok, det er greit. Vi skal se om vi klarer å få en mann ombord til deg. Det er ganske mye sjø, vi prøver å få en mann ombord. Først å sjekke om mannen. Det kommer en del småkjort her, sånn, men... Ja. Ja, for en sledebær så bare begynner vi å gå rolig mot land. Absolutt. Men hva holder Kim på med nå?